Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Den siste revejakta, den fra 2008, og den jo også med blant annet Nicolai Kleven Broch. Dette jo en sånn harsfilm da, kriminalkomedie, men det jo da om da harsj da. Hovedsakelig da. Det sånn, og det sånn, ja, det er faktisk en utrolig bra film, altså. Det når det kommer til norske filmer, dette en norsk film. Men det finnes jo flere norske filmer. Og jeg synes at når det kommer til norske filmer, så synes jeg at det er ganske mange bra, altså. Det er det. Absolutt, og jeg vil absolutt si at Den siste revejakt er en av de bra norske filmene. Virker det, altså. Nei, virker det, og at den en utrolig bra norsk film. En av de, ja, for vi har utrolig mange bra norske filmer, vi har flere av dem. Og det vil jeg absolutt si at Den siste revejakt er en av de. Så den her vil jeg absolutt anbefale. Gjerne kommentere i kommentarfeltet under videoen hvis du eller dere har sett Den siste revejakta. Ja, det gjerne gjør det. Hvis du eller dere vil da. Det er ikke noe tvang da. Men jeg synes det er veldig ordentlig å vite hva folk syns da. Hvis man har sett filmen da. For hvis man ikke har sett en film, så er det jo... Da blir det jo feil å si hva man syns om, når man ikke har sett den. Så ja, så hvis det en eller flere av dere som ser denne videoen, som har sett denne filmen her, Den siste revejakta, så jeg vil gjerne vite det i kommentarfeltet under videoen. Så ja, det absolutt en film jeg vil anbefale. Og det er en harsjfilm, og det er sånn komedie, film da, sånn kriminalkomedie, ja, det er jo treffende titel, titel er jo Den siste revejakta, det er jo det som er titelen på filmen, men kategori, det er jo da passende kategori, kriminalkomedie, det er absolutt en passende kategori, ja da, jeg kan godt lese det som står om handlingen i filmen bakpå coveret. Hippienes 10 år går mot slutten, og 80-tallet nærmer seg med stormskritt. Carl, som da spilt av Kristoffer Joner, og Robert, som da spilt av Nicolai Kleven Broch, to sløye typer som lever i harmoni med verden rundt seg og lar livet passere i en evig harsjrus. De tjener sine slunkende grunker på småsalg av sjal, og mener selv at de sørger for livsnødvendig påfyll til en lidende befolkning. Etter tidenes verste tørke i Oslos gater, står de to nå foran det siste store kuppet. 45 kilo høykvalitets nepalsk hasj skal spres og gjøre Carl og Robert steinrike. Endelig skal drømmen om hippie-kollektiv på landet realiseres. Men så dukker Glenn, som da spilt av Kåre Conradi, opp. En finansiell bankmann med ambisiøse jappeplaner. Ja. Den siste revejakta. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.